van mij. Zwaar AMG. Waar je ook op motors. 250 denk ik. Rappy? Ja. Daar hoor. Nu var det klart at de folk har baket som bra hører oss. Rekte den bil. Den var rip da. Den bouncen der. Bil til! Nei, det er samme opp, det er bilen. 4x-skopp her, 4x-skopp her.